Til daglig så brukes jo laboratoriene våre først og fremst til forskning rettet mot problemstillinger som forsvaret er interessert i. Men vi har veldig mye kompetanse her som også kan komme til utnyttelse for det sivile samfunnet. Dette åpner jo da for beredskapsaktører innenfor brann, politi, til å benytte vårt laboratorium. Det er ikke noe merking. Dette er et sånt bakhåndsverksted som ikke har ordnet på noen ting, så vi har ikke fått noen papirer som forteller oss noen ting om hva vi har å gjøre. I dag hadde vi et eksempel hvor vi hadde mistanke om at en person hadde fått en eller annen type form for syre over seg. Da behandler man prøven i forhold til det. Jo mindre vi vet om en prøve, jo bredere må vi gå ut og analysere prøven. Det som gjør vårt laboratorium så spesielt er at vi har fasiliteter og utstyr for å kunne ta imot og analysere prøver som inneholder både kjemiske, biologiske, radiologiske truselstoffer, samt eksplosiver. Dette gjør oss unike i nasjonal sammenheng. FFI representerer noe av den fremste kompetansen vi har, de beste ressursene vi er i stand til å stille til rådighet for å håndtere farlige stoffer. Da er det viktig at den kunnskapen, den kompetansen, gjøres tilgjengelig for hele landet, dersom det er nødvendig, dersom vi kommer i en situasjon hvor det er påkrevd. Det sørger denne avtalen for.